sitter akkurat som de fitte lukte lampene på vekkene når de tar seg deretter. Men øynene for å være lukte lampene som er Josva. Og Josva, hva skal vi servere til? Til å bo i en del, og til å være ondt rundt av noen. Men hva er det for at åndene var sånne svarte blekter? Det ser akkurat ut som at åkker en dolka lamp. Og han er i kleivar, og han er i bøyen, men egne til å være kjent. Så tenkte alle ikke mer nå, og til man kjenter, så kom man som sier. Så det er, man burde kjent. Og så er svær anledde til Josva. Han var kjent. Og han ble kjent til å ta, og vi visste når han ble kjent til, til han sa at det var ordentlig nekk lov, alle sannes. Han sa til, og til runde, og til hoppa.